Få lov å ønske alle sammen hjertelig velkommen, og et riktig godt nyttår til alle sammen. Vi er invitert til et inspirasjonsforedrag. Alle vi som sitter i den salen her i dag skal i en eller annen form endre oss. Vi er i omstilling, omorganisering. Det er noen begreper som vi begynner å bli litt lei, men vi gjør det igjen. 2018 blir veldig spennende år. I helse og velferd så skjer det en omstilling som man har gjort litt annerledes enn det man tradisjonelt har gjort. I stedet for å tegne boksene først, så skal vi nå tegne boksene etter at vi har identifisert hvordan vi best mulig kan tilrettelegge for at innbyggerne i Nes skal få helse- og velferdstjenester. Men akkurat dette omorganiseringsarbeidet, omstillingsarbeidet, det påvirker jo absolutt alle oss som både jobber i Nes og bor i Nes. Så har vi to karer på hjørnet her, Halvor og Ko, som jeg kaller dem. Det er Ko. Ja. Så er det greit å ha det rundt fra start, tenker jeg. Ja, ikke sant? Ja. De hevder å ha veldig mye gode tips og råd. Nei, det har vi aldri sagt. Oi, hva? Realfagssatsingen, kanskje? Og alt kommer til alt. Mellom arbeidsoppgavene som utføres, er det veldig tydelig at den ene begynner og den andre slutter. Så ser vi at du kan komme i en situasjon der det er en som er på jobb, gjør et stykke jobb. Så er det en annen som tar sømmeløst over der nummer en slapp, gjør et stykke jobb til, og så har to stykker til sammen gjort to stykker jobb. Ja. Skal jeg ta et bilde av deg? Så er det en sannheten en nærmere situasjon hvor det er, ja, det er fremdeles en som er på jobb, gjør et stykke jobb. Så er det en annen som tar ikke helt tømmeløst over, gjør et stykke jobb til, og så har to stykker til sammen gjort 1,4 stykker jobb. Det er ikke så uvanlig. Det er sånn, dette er ikke så verst. 0,7 er verst. Slett ikke verst. Klassisk takeproblematikk for oss som har støpt en del lys. Nei, som ble diskutert da i oppstarten av produksjonen, og vi endte vel med at hele greia, altså løsningen er at hele greia skal henge i en tynn tråd. Og det er det jo mange av de mellomlederne som har satt opp med fra før, da. Så da slipper de å kjøpe det som ekstremstyr, så det er jo veldig sånn. Ja. Men det er jo et eller annet med, altså, det er jo noen organisasjoner som er gode da, som evner å gi de vi nå prater om et, skal vi kalle det et fullverdig dagtilbud. Oslo Sporvei, Sporveien har en egen avdeling hvor de vi nå prater om er på jobb. De er på jobb i denne avdelingen her. De er jo der, altså dette er den mest trafikerte ruta i jobbstaden, uten sidestykke. De kjører jo ut hele døgnet. Og det er jo et eller annet med at du har stiget og ventet på bussen et kvarter, da endelig så kommer det en som ikke er der. Sånn er det på jobb og hotell, og så kunne du, nei, endelig. Det er ute og ser over, liksom, ja. Der står det folk. Da får jeg nesten dra videre. Det er ute og ser over. Den bakerste tredjedelen. Ja, hvordan kan man få en nyskaping og utviklingsprosess stoppe opp før den får begynt, og hvordan kan man skape aksept for å fortsette i samme gamle mønstre? Neste oppgavesett går til den tredjedelen i midten. Dere skal få diskutere innviklingsoppgaven. Hvordan kan man avvikle gode relasjoner og dempe samarbeid på tvers? Det er en klassiker i offentlig sektor, så her er det bare å øse ut av erfaring. Hvordan kan man ta imot en idé eller en kollega, sånn at den slipper å bli plaget med flere forslag? Og hvordan kan kvalitetssikring og detaljfokus slettes oppleves som unødvendig kontroll på saken i maskineriet? Siste oppgavesett går til den fremste tredjedelen. Dere skal få diskutere avvikling. Hvordan kan man overbevise hverandre på veldig gårdagens løsninger? Hvordan kan man styre unna anerkjennelse og evne til å brenne inne med erfaring og kunnskap? Og hvordan kan man slå beina under for utviklingsrett og effektivitet?